Fredagskvelden er vanligvis en ganske travel kveld på restaurantet Kino Pekin 2 Wok-buffé. Det pleier å være veldig mye folk på fredagskvelden, så det gjelder å komme tidlig hvis du ikke vil stå i kø for å få vokka maten din. Og kø, det er jo noe vi ikke liker. Allerede litt over 8 var det en god del folk, så jeg fant ut at her er det veldig lurt å starte med bokmaten nok så tidlig. Men jeg må jo starte med en liten forrett. Grønnsaksbomber og pekingen og sticky chicken, det er en god forrett. Ja, her er litt av matutvalget. Litt vanskelig å få med seg detaljen, ikke minst på grunn av at det blir mye folk som står foran nå. Men jeg fikk i hvert fall levert inn maten før alle disse menneskene stilte seg i kø. Heldigvis. Og klokka var jo allerede ikke mer enn cirka 8:30. Så det var veldig tidlig til å være så mye folk. Men det er typisk fredagene. Det er like billig på fredagene som resten av uka. Ja, bokka. Grønnsaker er jo bare nydelig. Jeg vil ikke kommentere hva det er, det sier seg vel selv. Litt skjell og meluse. Og ja, der er noe laks også der. Ja, der ser vi laksen. De skjellene, de er utrolig gode, men det er ikke mye mat i det. Det er stort sett tomme skall det mest. Da må det en liten godbit inn i midten. Ja, må jeg ha litt av den tradisjonelle maten også, da. Jeg vet ikke akkurat om vi starter med. Jeg pleier å starte med kålmannskjøs, men ikke i dag vi starter med vokkermaten. Dette her er jo litt av den maten man skal spise. Det er jo helt grei og ja, veldig bra mat, egentlig. Denne kålmannskjøs, det er en veldig genial ting. Ja, se her hvor folksomt det begynner å bli. Det var noe riktig godt at vi var tidlig ute. På nyttårsaften så er det stappfullt her, så det må vi bestille lang tid i forveien hvis vi skal ha lyst til det. Ja, det er på tide med dessert for endre da. Jeg er ikke så veldig glad i sånne søte greier, så jeg tar meg en alternativ dessert. Jeg har hørt at egg skal være så bra for å øke forbrenningen. Og ja, da kan vi ta med litt curadoost også, så vi har noe å brenne opp. Jeg synes dette er en bedre dessert enn is og kaker og sånt, men de har et veldig bra valg i dessert for hvis jeg ikke sånt. Ja, dette var en kjekke fredagskveld på Kino Pekin 2 Wok-buffé, som alltid ellers. God mat har vi, og lite koster det, og all drikke er inkludert.